Vi er der en ny dag starter. Og der ideer ser dagens lys. Vi er der når leken får nye rom. Og der det er rom for ambisjoner. Vi er der din fremtid skal leve. Og der vår fortid lever videre. De små oppdagelsene er like viktige som de store. Det er i et felles landskap vi støtter vakre drømmer. Og vi skal være der. Og i morgen.